Det som jeg synes var mest fascinerende, eller bra med å være med på demokrativverkstedet, var den endringen jeg så blant elevene. Hvordan de lærte, eller fikk et inntrykk av sin rolle i demokratiet, og hvordan dem stemme betyr noe. At ungdomsengasjement er en viktig del også av demokratiet vårt. Jeg fikk jo på en måte begrep om altså, ytringsfrihet, fremmedfrykt, hatytringer, og samtidig også verktøy for å bekjempe det her, da, eller for å jobbe mot det, og for å kjenne det igjen i samfunnet. Og det synes jeg var veldig, veldig nyttig og veldig lærerikt.